alle sammen. I dag skal vi tegne en fisk i et akvarium. Så når tegningen er helt ferdig, så lager vi en stor svart ramme rundt. Hvis videoen går litt for fort, så har dere lov til å trykke på pause. Og slik kan man jobbe steg for steg. Og når jeg er ferdig å fargelegge, kan dere trykke på pause. Da kan dere velge om dere vil herme etter mine farger, eller om dere vil fargelegge med helt egne farger. Så ses vi i neste video. Ha det bra!